Hei, jentene. Hei, jentene. Ja, har de lyst ut? Hei, jentene. Hei. Har de sovet, dere? Ja. Prøver du å gjøre innbrudd? Har de lyst inn til de andre? Det var ikke mye redde støvsuger, det, jente. Er alle klar for biltur? Hei. Hei sann. Ja, men, er det siste mann der? Hei sann. Ja, men jeg klarer bare 4 om gangen. Hei, små jenter. Vi skal ut og kjøre bil. Er de klare for den store bilturen? Tror du Asbjørg trenger hjelp til beskjæring? Hun ser seg selv, hun. Ja. Gud, det må være en kvelp der. Ja, den der kvelpen skulle jeg likt å helse på. En veldig blid kvelp da. Voldsomt. Fint og ryddig hus har ikke det sett, sant? Nei. Dette huset tog Asbjørg før kvelpebesøk. Lukter denne gamle sappesekken? Det får oppleve mye i dag, altså. Så masse nytt å se på. Tenk hvis jeg hadde hatt 11 Asbjørg.
Du, frøken Bianca, eller hva du nå heter, tror den der teipen skal ved på. Det er ganske husvarme, synes jeg. Nå skal du se hva de har i skapet ditt. Han flytter inn, nei. Det er noe. Han flytter inn, nei, sier. Jeg vil ha sånn sakkosekk. Hvorfor har ikke vi sånn sakkosekk? Den er så ekkel rundt på. Lappa. Det er glatt. Og det kommer enda flere. Jeg tror ikke du snuser på deg. Fri litt, da. Ja. Hva var det leker? Ja, han bare snuser på deg. Det er ikke farlig. Det er ikke farlig, han bare snuser. Ikke han har lagt seg ned. Bobo, her var en, nei. Han vil bare snuse på deg. Han susser deg. Han susser hånden deg.